Dette en sann historie om den mest suksessrike piraten i hele nedtegnet historie. Hennes navn var Cheng Yizhao, og hun kommanderte den største piratflåten verden noensinne har sett. Hennes navn var Cheng Yizhao, og hun kommanderede den største piratflåde verden noensinne har set. Hennes navn var Cheng Yizhao, og hun kommanderte den største piratflåten verden noensinne har sett. Hennes navn var Cheng Yizhao, og hun kommanderede den største piratflåde verden noensinne har set.